Hallo og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal som jeg fortsatt ikke klarer å la være å si, for jeg har ikke noe bedre kom opp enn akkurat det. Denne videoen her er dedikert til 2018. Jeg har prøvd titallsvis ganger å lage denne videoen her, men jeg får det ikke til. Så nå skal jeg bare kaste meg ut i det. Jeg skal bare si ting akkurat som det er, og så legger det sammen, og så skal jeg legge på en liten sånn tilbakeblikks opplegg på slutten av videoen, og det er mitt 2018. Takk til 2018, og hei til 2019. Ikke se at det er et dårlig lys, ikke bryr jeg om noen ting, jeg bryr meg ikke noe om det, dessverre. Men mitt 2018, det starta med vlogging på YouTube. Utfallet har blitt noe helt annet enn hva jeg først mente at det skulle bli. Når jeg begynte å lage videoer på YouTube, eller den første videoen jeg lagde, så var det egentlig bare sånn å lage liksom et fundament for det som da skulle være min YouTube-kanal. Og jeg tror jeg også sa at poenget med det her, det er at jeg skal kunne bare ha noe sånn der, en lagringsplass for minner og videoklipp som jeg kan gå tilbake og se på i senere tid. Men så eskalerte det jævlig fort når jeg fant ut at jeg skulle vise fram, eller liksom vise fram litt interessen min for bil og Skylinen som jeg da hadde fra før. Etter det så begynte det jo med mindre vlogger, bare sånne småting. Vi hadde jo sånn der, da var det, på den tiden så følte jeg at det var mest meg selv. En sånn Cayenne Chili Challenge-greie, som det ikke ble noe mer av i det hele tatt, fordi chili for meg er, jeg kan heller skyte meg selv enn å spise en chili, for det er, jeg hater sterk mat. Og så ble det litt mer og mer og mer bil, ettersom vi ordnet oss, ja da snakker om meg og kompisene mine, som ordnet oss verste på Lillehammer til vinterlagring og sånn mekkegarasj. Og da gikk jo selvfølgelig da mye av fritiden min på, ut på å være der og drive med småting og gjøre sånne småting, og etter det så eskalerte det egentlig bare til å bli en sånn motorrelatert YouTube-kanal. Og i løpet av det året jeg har drivet med YouTube, nå ett år, så har jeg nådd en høyde som jeg ikke klarer å henge med på selv. Jeg har per dags dato 3. januar 2019 har jeg 3055 abonnenter, og det er i hvert fall nesten 3000 abonnenter mer enn jeg hadde forventet at jeg skulle ha etter et år. Jeg har blitt kjent med så mye tøffe folk, andre YouTubere, sånn som for eksempel Jottersen, som har jo blitt en kompis av meg. Og jeg har jo også hatt kommunikasjon med andre YouTubere, som også er, det har liksom blitt, det har blitt noe mer enn bare meg selv, liksom. Men nå er i hvert fall, nå er det satt at min YouTube-kanal er en motorrelatert YouTube-kanal som jeg brenner for. Jeg kommer til å fortsette å lage videoer, uansett om det ikke blir mer enn kanskje en gang i uka, en gang hver andre uke. Jeg kan ikke lage flere videoer enn jeg har tid til, for det er tida det går på. Tid og hva man skal lage video om. Jeg har et par tanker i bakhuet og noen ideer om hva jeg har lyst til å få til i 2019, men jeg har ikke noe minste anelse om hvordan jeg skal få gjort noe av det egentlig. 2019 blir et nytt år, et nytt kapittel på en måte. Det blir jo egentlig ikke det, for det kommer til å bli mye av det samme. Men ting kommer til å skje i hvert fall, og sånn ting står nå, så står jo da Nissanen står urørt egentlig etter det dere har sett sist fra, jeg husker ikke hva som var i vise sist på YouTube engang, men hvis du ikke følger med på sosiale medier, så anbefaler jeg å gjøre det. Hvis du liker YouTube-kanalen min, så heter jeg også Christian Mongo på Snapchat, og Christian Goes On på Instagram. Jeg legger ut mye på Snapchat, sånne små ting, sånn for eksempel hvis jeg bare er der Nissanen står, da, så legger jeg kanskje ut et bilde av den, og så har jeg pusset litt i motorrommet, og det er liksom, men det er ikke noe sånn, det er ikke noe filmgreier. Men jeg har jo fått noen deler i posten som skal inn i bilen, for eksempel datasprut og plenuminnsug, forskjellige sånne reservoarer til væsker imot som skal liksom være pent da i motorrommet. Og så har jeg bestemt meg for farge. Jeg kommer ikke til å si hvordan farge det er til noen. Jeg har ikke sagt det til en levende sjel, tror jeg. Jo, det har jeg kanskje. Ikke mange som vet det. Men det blir en egen video. Jeg kommer til å ende med å lakke motorrommet selv. Dessverre. Men vi får bare se hvordan det går. Og resten av 2019 må bare
må bare gå. Jeg kan ikke sitte her nå og love at jeg skal reise til Polen på biltreff, liksom. For jeg vet aldri hva jeg har tid til å gjøre. Men hvis du liker den videoen her, liker det jeg gjør på min YouTube-kanal, og vil fortsette å følge med videre i 2019, så gi videoen gjerne en tommel opp. Hvis du ny her, så kan du gjerne abonnere på kanalen, og kommentere i kommentarfeltet akkurat hva du føler for. Jeg håper alle sammen har hatt et riktig godt nytt år og en god jul. Jeg har ikke lagt ut noe julerelatert på kanalen, så jeg har ikke fått ønske deg god jul. Men jeg håper alle har hatt en god jul og får et godt nytt år. Og så ses vi i 2019. Så, vlogg. Jeg sa at jeg var jævla interessert i bil. Så jeg har en ekstra bil som jeg egentlig ikke skal bruke om vinteren. Og det er rett og slett en Skyline. Jeg har en R33 GTS Skyline. Høyrestyrt med hvitt panser. Det var egentlig, det satt egentlig et karbonpanser, men det var sprekt frem på. Det var sprekt her, og karbon er ikke så lett å fikse. Så jeg fant at nei, det bytte jeg ut. Og det nå har jeg fått tak i et originalpanser, bare at det feil farge. Ting eskalerte ganske bra her. Det begynte med 3 traktorer. Nå er det 1, 2, 3, 4 traktorer, en moped, og det kommer snart en bil til. Fikk flott tilhengeren helt baki der. Det er fortsatt 1, 2, 3, 4 traktorer med moped der. Skal prøve å få Skyline klar nå. Blank tips. New polished. Inni bilen ser det heller ikke så bra ut akkurat nå, for jeg har demontert. Oi. Jeg har demontert hele dashbordet. For jeg skal ha i, du ser det der, jeg har hatt i blåe LED-pærer. Jeg mangler en borterst, fordi det var 5, jeg trodde det var 4. Så jeg mangler å kjøpe en sånn blåpære til, så er det i orden. Da kan jeg skru sammen at hele dashbordet. Jeg tror jeg har fått gjort det meste her. Stålringer for at dette skylder noen. Fancy. Nå er reporteren klar. Hører du hva jeg sier? Hallo? Testing, testing. Ja, men jeg begynner å få ørebetennelse. Nå blir vi strammet opp her. Fy faen, jeg kjenner hjertet pumpas. Oh my god. Det her angrer jeg allerede på at jeg gjorde. Tanklokket ligger oppe på panser inne, fordi det skal sendes med sammen med lakkering, så du får riktig fargekode. Woohoo! Fy faen, nå gledes det til sommeren da! Det var jo trivelig da. Bare se på det klippet i slow-mo en gang til. Her ligger panseret. Nydelig lakkert. Det er helt vilt liksom. Blankere får dere faen ikke, altså. Det er helt rått. Han her som gjorde hele greia egentlig gjennomførbart, fordi han har spart meg for nå 4 timer med kjøring.
For han reste til han som hadde turboen og hentet turboen. Og så kom han og møtte oss her, så vi sparte vanvittig mye tid. Klokka jo 12:30, vi har stått og pratet her dritlenge, men det er helt annet kultur å være her, liksom. Det er helt... Og klokka 12:30. Lik, men... Dette en plan. Ok. Litt lys, fint gulv, kasse I glassfiber, og vibe. Ha det. Nei, men fy søren. Var gøy? Det var virkelig ikke ord. Faen. Ikke helt sånn. Det kan du vel? Du gjør sånn den der, da. Se på, altså, hallo. Nei, det, ikke si til deg like. Det ikke så jævla mye store forskjell, da, Hva egentlig. Hva faen, du sa det? Ok, ja. Spinner du? Ja, det kunne du, har du det? Spinner deg. Ja, uansett, altså, det ble I hvert fall orden nå, da, fordi Thomas kjente en som hadde fra S13, bærebror bak til S13, og de skal vist være helt like, forhåpentligvis. Så nå det bare å få demontert begge, for da, han hadde begge to med polyforinger. Så da blir det jo bare på røsket til den som sitter her nå, og så venter til han for det. Han ikke skal styre meg. Og så får vi håpe at det skille her. Så det går fra der til dit. Så, den nye bilen jeg har kjøpt meg, det en 2006-modell BMW E90 318 bensin. Allerede funnet ut hvor lekkasjen kommer fra. Det de har gjort her før, det at de har koblet ut den som da kjøleren. Men lekkasjen jo på I koblingen der. Ja, så han pumper ut der og kommer... And here we see a wild Ole Lucas in his natural habitat. Getting some Coca-Cola. De har ikke grønn monster.